Milmatose er en kreftsykdom, og som for andre kreftsykdommer så er det en av kroppens normale celler som har blitt syk ved at arvematerialet endres og cellen deler seg ukontrollert. Og for milmatose er det kroppens plasmacelle, en immuncelle som produserer antistoff, som har blitt syk. Og den cellen den befinner seg normalt i beinmargen, og det er årsaken til at vi på norsk kaller det her beinmargskreft. Og Når man har kreftceller i beinmargen, så kan det påvirke andre blodceller, som gjør at pasienten av og til opplever lav blodprosent. Og så er det sånn at Disse kreftcellene de kan lage små huller i skjelettet som gjør at man kan oppleve skjelettsmerter. Man kan ha økt risiko for å få brudd, og man kan få høyt kalsumnivå i blodet. Og så er det er også et annet problem med disse cellene, fordi de produserer jo store mengder antistoffer. Og dette er antistoffer du ikke har bruk for, og de skaper mer trøbbel for deg. Enn nytte. Og en av de trøbbelene de skaper, er at de skaper nyreproblemer, og man kan få nyresvikt ved sykdommen. Så myelomatose er en kreftsykdom av kroppens normale plasmaceller som da ikke oppfører seg som de skal lenger, og gir sykdom. For å finne ut av om for eksempel, du har myelomatose, så er vi ute etter symptomene. Og symptomene de kan variere fra den enkelte person. Men det vanligste er at man har skjelettsmerter, tretthet, slapphet eller vekttap. Og det fører deg til legen, hvor legen da begynner utredning. Og det her er jo ganske diffuse symptomer som kan komme av mange ting. Men en enkel blodprøveutredning med blodprosent, kalsiumnivåer i blod, nyrefunksjon, og hvorvidt du har antistoffproduksjon i blod, kan gi en pG-pinn på hvorvidt du har sykdommen eller ikke. Og det leder videre til en henvisning til sykehus, hvor det gjøres da en ct av hele skjelettet og en undersøkelse av beinmarg og urin. Er det sånn at man finner tegn til myelomatose på disse undersøkelsene, enten ved at man da har over 10 av disse kreftcellene i beinmargen og i tillegg har påvirkning av organer, enten det er skjelettforandringer, nyresvikt eller nedsatt blodprosent. Så får man diagnosen millimatose. Hvis du nå får diagnosen millimatose, så har vi en rekke behandlingsalternativer. Og vi har kjent denne sykdommen i 150 år, men det er først de siste 20 årene at vi har hatt meget virksom behandling for sykdommen. Og Hvilken type behandling du får, det vil avhenge litt av deg. Og Da deler du ofte opp i to store grupper. Enten er du kandidat for høydosebehandling med autolog stamcellestøtte, det vi i Norge kaller HMAS, eller så er du ikke kandidat for det. Høydosebehandling med autolog stamcellestøtte, det er en behandling hvor vi først gir noen induksjonskurer, som er medikamentkombinasjoner av ulike kreftmedisiner. Og vi gir gjerne fire til seks av de. Deretter så vil du få en behandling for å stimulere din stamcelleproduksjon, og så høster vi stamceller fra ditt blod, som vi lagrer. I mellomtiden, mens de er på lager, så vil du få en, en høydose cellegift som skal ta livet av så mange millimatosekreftceller som mulig. Og deretter får du tilbake dine egne stamceller. Og det gjør vi for at den perioden etter høydosebehandlingen skal bli så komplikasjonsfri som mulig. Høydosebehandling det tar gjerne fire til seks måneder. Hvor den første delen med induksjonsbehandling foregår poliklinisk. Så er man innlagt på sykehus i perioden rundt selve og Ofte må man belage seg på tre-fire uker på sykehus. Det er de yngste og sprekeste pasientene. og Det har vi definert som pasienter under 65-70 år, og som ellers er relativt friske, som er kandidater for en slik behandling. Hvis man ikke tåler høydosebehandling, så får man i prinsippet de samme medikamentkombinasjonene som man får i høydosen, men ikke selve den der høydose cellegiften som man får ved HMAs behandling. Og da, det vi gjør da ved videre behandling, er at vi gir ulike kombinasjoner av medikamenter. Og det er jo sånn ved at det er en sykdom man ikke blir frisk av, men som man får stadige tilbakefall av. og Da behandler vi med ulike kombinasjoner. Så dette er en reise gjennom en sykdom, hvor man går fra å være syk perioder hvor man er frisk eller føler seg frisk og er i det vi kaller remisjon, før man får et tilbakefall og får ny behandling. Og sånn kan det gå mange runder med behandling. Alle pasienter mottar i løpet av sin sykeperiode stort sett flere ulike grupper medisiner. Enten man er i høydosegruppen eller ikke. De vanlige som vi har hatt lengst, er de klassiske cellegiftene. Det er det vi kaller alkylerende stoffer som går inn og ødelegger DNA, eller arvematerialet, i celler som deler seg raskt og fører til kreftcelledød. Det inngår fortsatt i ulike kombinasjoner, både i høydosearmen og ikke-høydosearmen. Og så har vi en rekke nye medikamentgrupper som har kommet i senere tid. 20 årene, hvor protosomhemmere er en stor gruppe. Protosomhemmere de virker på cellenes renseanlegg for ødelagte proteiner. Altså de hemmer cellenes evne til å bryte ned proteiner. Og milimatose er jo en celle som produserer rikelig med antistoffer. Antistoffer er proteiner. Og når du får for mye av de cellene, når du har hemma nedbrytningsanlegget, da er det stress for cellene, og da dør kreftcellene. En annen stor og viktig gruppe som vi behandler pasienter mellom to som er, er immunmodellerende stoffer. Det er en gruppe medikamenter som har mange virkningsmekanismer. Men det vi vet i dag, er at de påvirker immunforsvaret. Og at de påvirker hvordan kroppen lager blodkar, som også er viktig for kreft. En eh, siste gruppe som er den nyeste som har kommet på markedet, de siste årene, det er antistoffbehandling. Antistoffer gis da til eh, eh, pasienten, og de binder til overflatemarkører på kreftcellene og fører til at immunforsvaret oppdager kreftcellene som fremmede for kroppen, og dermed blir de tatt av dage. I tillegg så er det sånn at de fleste medikamentkombinasjoner ved inneholder steroider. Og steroider, når de gis i høye nok doser, så tar de livet av blodkreftceller. Og så er det noen pasienter som tilbyr strålebehandling, men strålebehandling brukes primært ved smertefulle skjelettforandringer hvis man vil ha en rask effekt. Men nå er det slik at når vi har fått så mange nye, og gode medikamenter de siste årene, så har det blitt sjeldnere og sjeldnere at vi bruker strålebehandling som behandling med myelomatose. Millimatose er en sykdom som du ikke blir frisk av. Eh, akkurat hvor lenge du vil leve med din sykdom, det vet vi egentlig ikke. Men vi vet at behandlingsalternativene som har kommet, de senere årene, gjør at de som får diagnosen eh, nå, de lever lenger enn man gjorde for 10-20 år siden. Men så kommer det jo det at det kommer stadig nye medikamenter på markedet, og det forskes mye på Sånn at akkurat hvor lenge man lever i dag hvis man får det vet vi jo ikke. Det er jo god grunn til optimisme, for og det er jo fordi det stadig utprøves nye medikamenter og prinsipper i behandlingen av melamotose. Det som kanskje de fleste pasienter har hørt om, er jo immunterapi. Og car t behandling som er en behandling hvor man tar pasientens egne immunceller ut av kroppen. Man genmodifiserer dem, slik at de skal Angripe ens egne kreftceller, og så gir man de tilbake til pasienten. Så det er et viktig prinsipp som nå prøves ut også ved milmatose. En annet viktig immunterapiprinsipp er antistoffer. Hvor man har lager antistoffer som skal binde seg til kreftcellene. Men også som skal binde seg til immunceller, slik at de skal trekkes til kreftcellene og ta disse kreftcellene av dage. Så Det er viktige, nye prinsipper. Og I tillegg så er det mange andre eh, medikamenter som er på vei inn på markedet, og som prøves ut i millimatose. Sånn, vi vet jo ikke sikkert hvor godt disse medikamentene vil fungere. Eh, og Det vil store kliniske studier gi oss svar på, og hvorvidt disse da vil komme på markedet i løpet av årene som kommer. Som lege som behandler pasienter med så tror jeg jo at fremtiden er lys. Og i min karriere som lege, så tror jeg også at vi kommer til det tidspunktet at noen pasienter som har millimotose, trolig kan bli kurert. Men millimotose er jo en heterogen sykdom, og jeg tror at for andre kan det heller bety at vi gjør millimotose til en kronisk sykdom, som man dør med og ikke av.